trenger å si noe mer. Det er på tide å starte en ny dag. Wish me luck. Jeg kjenner at det er en sånn dag lett kunne skippe filmet og gjort noe av det helst. Men da hadde jeg holdt ord til seg selv. Så da er det bare å kjøre på. Ganske lat dag. Jeg kan bli litt for besatt at jeg skal hele tiden gjøre ting. Og det er noen gang greit å ikke gjøre også. I hvert fall jeg prøver å lære meg selv til å tenke. Jeg gir litt ro noen gang og bare ikke gjøre noe. Og ikke la hjernen gjøre så mye heller. Det er ting jeg må øve på. Men det er nok lurt det også noen gang. At man trenger å definere seg selv som lat av den grunnen. Og nå skal jeg vise litt lite triks. Mødre, så trenger vi litt ekstra TLC. Da vet du, da tar vi is, og så putter vi den oppi kaffekoppen. Kjempesmart. For da får ikke kidsa det med seg. Kan man håpe i hvert fall. Klokka er 8. Nei, klokka er 7:30. Her står jeg med tannbørsten min. Jeg skulle egentlig gå og rakke med, men jeg må ikke se kalt med tungen min. Og så skal jeg faktisk legge meg. Så her er morra. Klar for å egentlig stupe i seng. Skal vi bare lage kveldsmat? Vi har jo ikke mat. Så da må vi på butikken. Nei, men det hadde jeg aller mest lyst til akkurat nå. Hei, det var det limited. Bomma på butikken! Har ungen lagt seg? Og jeg er veldig snart på tur å gå i seng, jeg også. På min tid. Jeg er på overtid, bokstavlig talt. Jeg merker at sånne dager som det er lite som blir gjort, det er mye stille, så gjør det noe med tankene, humøret, følelsene. Det blir litt mer, sånn, litt mer negativ. Jeg begynner å tvile på meg selv. Begynner å tvile på alt jeg gjør. Begynner å lure på hvilken plass har man egentlig? Man føler seg annerledes. Usikker på om man passer inn. Det er masse sånne tanker som dukker opp. Det er så rart. Det er ikke nødvendigvis noen ting som trigger de andre enn lite konstruktiv stimuli i løpet av en dag. Tenk at hvis du kjenner deg igjen i de følelsene, at tankegangen er ganske mer negativ enn det som ganger deg, så se litt på hva er det du egentlig har brukt dagen på. Hva har du brukt tiden din på? Se om det er noe sammenheng der. Og det verste er jo at når man er der, så begynner man jo å tro på alle tankene som vi får redsel med. Og så kan vi fort få oss til å tro at en dårlig dag egentlig er et dårlig liv. Og det er jo bare bullshit, egentlig. En annen ting jeg tror er sunt for oss, det er å søke motstridende bevis på det vi tror på. Det er noe jeg lærte på skolen, og så er det her at selv om vi tror at ting er på en måte, så søk at det er informasjon som viser det motsatte. Det er ingenting som vil utvikle hjernen din sånn, som det er. Nå skal jeg ta kveld. Da sier jeg dag 7. It's a wrap. Og vi får håpe at de blir like her i morgen. Bye.